Da har vi kommet til oppgave 3.7, og hele oppgave 3.7 handler om å finne asymptotene til rasjonale funksjoner. Rasjonale funksjoner har asymptoter, og disse er ganske viktige for å finne ut hvordan disse rasjonale funksjonene både ser ut, og hva som er trenden når man nærmer seg asymptotene. Så oppgave A. Da har vi dette uttrykket her, C av x, som er da en kostnad, dele på x. Hvis da antall vi produserer for eksempel x, så vil dette her være en enhetskostnad da, per produserte enhet. Og det vil da være 0,02 x i annen pluss 100 x pluss 400. 4000, ja, skal være dele på x. Da tar vi en titt i GeoGebra for å skape litt intuisjon. Som vi så, så vil jo nødvendigvis, når x er lik 0, så har vi da en vertikal asymptote. Det vil si at vi kan ikke la x være 0. Så en vertikal asymptote den heter x lik 0. Så når x lik 0, så er det da en rett linje. Altså en loddrett linje. Når vi skal finne andre asymptoter, så må vi se når x nærmer seg pluss minus uendelig. For å gjøre det, så er det lurt å prøve å faktorisere, redusere denne rasjonale funksjonen i enkeltledda, altså i vi splitter brøken. Så da kan vi skrive c av x del på x er lik den del på den, det blir da 0,02x, for vi stryker en x mot en annen x. 100x del på x, det blir pluss 100 pluss 4000 del på x. Når vi nå ser at når vi nå lar x øke mer og mer, altså når x går mot uendelig her, så ser du at omsider så vil dette leddet der bli veldig lite, og vi sitter igjen med det uttrykket her. Så vi har en skrå asymptote her. Vi husker i GeoGebra at det var vanskelig å se at den var skrå, fordi at den har veldig lavt stigningstall, 0,02. Så her kan vi skrive da y er lik 0,02x pluss 100. Sånn. B. Da har vi gitt funksjonen f av x. 1 del på x i tredje pluss 1. Vi kan jo igjen ta en titt på GeoGebra. Ja, som vi så, så har vi skaffet oss litt intuisjon her. For eksempel, når x er lik 0, så blåser funksjonen opp til pluss minus uendelig, avhengig av om vi går fra positiv eller negativ mot 0. Så en vertikal asymptote det er igjen x lik 0. Og så vi at det var ingen skrå asymptote her nå, men vi hadde asymptote ved y lik 1. Og det er fordi at når vi lar x gå mot pluss minus uendelig her, så vil det leddet der forsvinne. Så dette er en horisontal asymptote. Vil da være y lik 1. Y da, som er da verdien vi får når x går mot uendelig. C. Da har vi gitt dette uttrykket her.
Det for x. 3x pluss 12 deler på 2 minus x. Og igjen så kan vi ta en titt i GeoGebra. Yes, da så vi asymptotene. La oss nå prøve å komme oss fram til dem. For det første så ser vi jo det at x lik 2 vil være en vertikal asymptote, for da vil nevneren være mot 0. Så vi kan skrive her nede. Vertikal det x lik 2. For å finne den for å finne en eventuell horisont eller skrå asymptote her, så må vi skrive om dette uttrykket her litt, slik at vi ser hva det går mot når x går mot pluss minus uendelig. Det gjør vi ved å dele nevner på x, teller mot x og nevner på x. Hva får vi da? Jo, da får vi 3x dele på x pluss 12 del på x. Så får vi 2 dele på x minus x dele på x. Okay? Så nå bare delt i for å prøve å se hva som skal skje. Nå ser dere det, at vi kan stryke det, den der med den der og den mot den. Så da får vi 3 pluss 12x dele på 2 del på x minus 1. Når vi nå lar x gå mot uendelig nå, så ser vi det at så skriver vi bare x går mot uendelig, så ser vi det at dette leddet forsvinner, og dette leddet forsvinner, så sitter vi igjen med 3 delt på minus 1, som er minus 3. Så horisontal asymptote, det er lik y lik minus 3. Oppgave D. Da har vi et sammensatt uttrykk her. F av x lik minus 3x i annen pluss 3x pluss 1 skal deles med x minus 1. Igjen så kan vi ta en titt i GeoGebra. Yes. La oss nå argumentere også analytisk hvorfor vi har de asymptotene vi så. For det første, når x er lik 1, så ser vi at nevneren blir 0, mens telleren ikke blir 0. Og dermed så er x lik 1 en horisontal. Så x lik 1 er vertikal, mener jeg. Vertikal asymptote. Så det så vi umiddelbart. Men så skal vi prøve å finne den litt skrå asymptoten som vi så. Og hvordan gjør vi det? Jo, det vi må gjøre er å prøve å faktorisere ut x minus 1 i enkeltleddet her på en eller annen måte, slik at vi ser hva som skjer når x går mot uendelig. Da kan vi skrive sånn som det her. Prøv å få noe som ser ut som x minus 1. For eksempel hvis vi tar minus 3x foran her nå, og så ser vi på de to ledda der, da får jeg akkurat det jeg skal ha, nemlig x minus 1. Og så har jeg pluss 1. Så jeg brydde meg ikke om det ett-tallet. Jeg prøver å redusere ut dette uttrykket her. Så dette her er en form for polynomdivisjon, kan vi si. Del på x minus 1, sånn. Hvorfor er dette her rett? Jo, for hvis vi tar minus 3x ganger med x, så får vi minus 3x i annen. Minus 3x ganger minus 1, det blir pluss 3x. Så dette er korrekt. Da ser vi det at vi kan stryke den med den når vi tar ut her, så blir det minus 3x pluss
Men det ett-tallet har vi fremdeles. Det kan vi ikke stryke, så vi må ha x minus 1 der. Ok. Så det var ikke helt bra å stryke her, da, for at x minus 1 skal jo deles på 1 der. Da. Men nå kan vi fort se hva funksjonen f av x går mot når x blir stor. Det ser vi det, at når x går mot uendelig, skriv gjerne på den måten der, så går det mot 3x, for det leddet der blir 0 når x blir stor. Og dermed så har vi funnet den skrå asymptoten. Det er da y lik minus 3x er skrå asymptote.